Hallo, og velkommen til en ny video på denne kanalen. Dette er StofferM Gaming, og I dag så tenkte jeg skulle gjøre en liten annen greie. I dag har jeg faktisk fått pakke I posten. Det artig, alltid spennende å få pakke I posten. Denne pakken, den var veldig lett, men jeg har en liten idé hva som inni. For på den lille lappen der, så står det... Avsender TØRST drikke fra Sandnes. Så, jeg har en liten idé. Jeg har bestilt noe derifra. Så jeg håper at det jeg tror det som kommer I posten. Så jeg tenkte dere skulle få være med I dag på en liten sånn unboxing på TØRST drikke. For de som ikke vet det, så TØRST en energidrikke. De har energidrikker, de har merch, de har t-skjorter, de har gensere, de har kapser, de har mye bra. Jeg vil først bare klargjøre at dette ikke en sponset video. Dette har jeg kjøpt og betalt for selv, men... Jeg tenkte jeg skulle lage en liten review om det produktet, og hva jeg synes så langt I prosessen. TØRST drikke utrolig godt, må jeg nå bare si. Altså, det Surprise! Utrolig god energidrikk. Jeg vil si at denne smaker typ som en blanding av battery og Red Bull, bare mye bedre. Billigere enn Red Bull, hvis du kjøper I store kvantum. Sånn som jeg bruker å gjøre, jeg bruker enten å kjøpe et helt brett med 24 stykk, eller tre brett med 72 stykk. Selvfølgelig, du skal ikke drikke alle på en gang. Maksimalt tre om dagen. Skal du legge det, så ikke drikk energidrikk. Som sagt, denne videoen ikke sponset, men jeg vil fortsatt vise min kjærlighet til denne energidrikken. Og mange spør meg, Kristoffer, hvorfor driver du å prate om det? Det TØRST hele tiden. Du prater jo ikke om den andre. Så sier jeg, nei, ok. Greia, Red Bull har jo vært lenge I gamet. Monster har vært lenge, battery har vært lenge. Så kommer TØRST som en sånn der liten overraskelse, For mange av oss. Og de reklamerte på alle sosiale medier. De hypet opp produktet sitt veldig, veldig mye. Og det var utrolig bra. Jeg kjøpte meg et brett. Eller jeg kjøpte meg faktisk tre brett. Og tenkte, dette må jo bare være bra. Smakte det. Og det var utrolig bra. Du kan si at det en blanding av Red Bull og battery bare mye bedre. Hvis du skjønner litt tegninger. Så derfor tenkte jeg at jeg vil bare si takk til TØRST som har vært der. Akkurat når jeg tenkte den lille ekstra energien. Jeg vil bare si til alle dere at jeg anbefaler på det sterkeste å prøve den I det minste. Dere trenger ikke å gjøre sånn som meg og kjøpe tre brett, men fortsatt prøv produktet. Så alle dere som har lyst til å prøve denne drikka, gå inn på tørstdrikke.no. Føler dere at dere har lyst til å bestille, så gjør dere det. Selvfølgelig det med koffein, det en energidrikk, så det 16 års aldersgrense, hvis jeg ikke tar helt feil, det kan hende at det har endret seg, jeg begynner å bli gammel mann, så det lenge siden jeg måtte vise legg for å kjøpe energidrikk. Men uansett, besøk TØRST drikke, de har gjort det her utrolig bra, de fortjener all kreds de kan få, bare støtt de videre I prosessen, så at de kommer seg opp I land med de andre store merkene for energidrikk. Kristoffer, du TØRST? Ja, det jeg. Så, her har vi pakken. Jeg litt spent på hva som inne. Jeg tror jeg vet hva det men jeg fortsatt litt spent. Men, for du ser her, så har den åpnet seg litt. Så jeg har kikket litt inn I her, men nå får du se hva som skjuler seg. Gavis. Ny TØRST caps. Jeg så den her på nettet, og den var utrolig fin. Åh! TØRST stickers. Dette må vi åpne og se, tror jeg. Rive opp pakken her. TØRST logo I hvit. En TØRST logo I svart. Dette kan bli bra til
til headsetet mitt, tror jeg. En bitte liten tørstbox. En litt større tørstbox. En litt mindre stickers i hvit. En stickers i svart. Perfekt. Enda en større tørstbox. De her er utrolig kule. Joker med tørst. Så det er why so serious, drink tørst. Til svart stickers. Det betyr at jeg har to svarte stickers da. Da blir det jo stickers på headsetet. Det må jo det bli. Litt reklame stickers også, der det står tørst. Litt fancy-smancy. Så da har jeg fått det. Garantert min nye favorittcaps. Så da er det bare å nyte dagen med litt ekstra energi. Gutta og jenta, er dere klar? Ja, da var denne videoen ferdig for i dag. Jeg håper du koset deg med en litt review og en liten unboxing. For meg var det i hvert fall veldig spennende å få denne capsen fra TØRST. Liker du de her videoene som jeg laget, så gjerne kom med to tommler opp, og gjerne lik videoene, kommenter videoene, så skal jeg fortsette å lage mine videoer, så håper jeg du kommer tilbake og ser på meg senere. Det er StofferM Gaming, vi snakkes! Jeg trenger litt mer energi. Jeg er så tørst. Wow! Fuck shit! Shit, pommes frites McFlurry! Gutta, det er utrolig godt.